demokratiske land. Fordi de har ikke linje nok for amerikanerne, så kaller de det hele på demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får tessa ut og bomber de på data på nå. Og media får bilder av en råbra krig. Så du ser at freden rønner over og lyk. Yo! Hvor lenge blir det til neste gang? Neste krigen starter, de selger bomber og granater som etterlater digre krater i andre stater. Hva tror du er årsaken til at hat gror? En irakisk diktator eller rett og slett nye NATO? Det er ånden i Midtøsten, de tar ranere. Selger pedagogiske raketter og myrder barn i barnehagene, hva faen er bravere? I neste uke skal de ta iranerne, blir det vane med mord for å sikre tilgang til oljekranene. Så vil de ha med noen norske soldater på de planene. For Kjell Magne Bondevik suger pikken av amerikanerne. Liberalisme, krig mot terror eller hva faen du kaller det. Charles Manson går lengt av Bush, kommer de neste dagene. I sykehuskorridorene kan du treffe en tiøring. Det er derfor de kaller det for kirurgisk krigføring. De sprenger det fattig noen fordi de hater onder. Bomber universitet med smarte bomber. Og sender de noen bombefly mot fattigere land. Fordi de har ikke lyd innom for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker de om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber de får drappa på noen. Og media får bilder av en råbra krig. Og så annonserer at freden rønner over og lik. De sier de baserer krigen på krigen folkerett. Det er denne resten av verden ikke klarer å tolke rett. Volt er rettferdighet, volt er menneskerettigheter. Etterretning leder etter fitteren etter Saddam Hussein. Etter dette heter ikke krig lenger. Det heter militære operasjoner som stopper nasjoner fra det de trenger. Vi tegler på korstog, ikke drit heller med forsvar. Fra Åstar på torsdag etter forslag fra Bushfar. Bombefly har den egenskapen at den leger apen din andre enn er kikkert sikt. Ikke på preget drapsmann i begge dagen etter kan du se min land og leder av den frie verdens meget behagelig glede av. Så vil jeg folk på gata til å slutte å hate dyret. Og påstå at de skal få innført et demokratisk styre. Det er ikke sånn at USA ligger og myrder. Langt ifra, det er den hvite manns byrde. Nå sender de noen bombefly på fattigere land. Fordi de er ikke lyd innom for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber, de får droppa på noen. Og media får bilder av en råbra krig. Mens alle ser at freden rønner over en liv. Og så sender de noen bombefly på fattigere land. Fordi de er ikke lyd innom for amerikanerne. Så kaller de det hele for demokrati. Så du kan si vi lever i en spennende tid. Og da snakker vi om folkemord og okkupasjon. De får testa ut noen bomber, de får drappa på noen. Og media får bilder av en råbra lik. Mens alle ser at freden renner over av krig. Tusen takk. Vi er Gatas parlament og har tenkt til å gjøre et par låter til før vi forlater scenen. Kristine Danke, Kill Your Ego, tirsdag, 50 spenn, 18 år. Yeah! National Rap Show. Ai, ai, ai. Vi tenkte å spille en National Rap Show Classic, hvor Aslak forlater scenen og blir til Jesus Kristus. Halleluja! Sleng armen i været! Halleluja. Legg hendene på radioapparatene hjemme deg hjemme og kjenn energien som strømmer ut gjennom høytalerne! Mellom bakker og bærekøp på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekøp på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekøp på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekøp på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Når Jesus kommer tilbake, blir det en som presta kloner. Og så når vi har til å gjøre noen mirakuløse prestasjoner, prøver seg som DJ på flettaks. Ser radiostasjoner og prøver seg som produsent, men tendenserer til å øse med tiden. Sløse kroner, kroner, argumenterer for flere koder. Har boken noe jobb fordi han er en mormoner. Ser seg nettopp inn og bommer spenn på T-banestasjoner. Men penger det gjennom hørte hånda hver gang han bommer noen kroner. Kroner, uttak av verdens lønn. Selv på Herrens sønn. Men pappa er grann og kan høre tross alt hver en lønn. Vi kommer som sett der en ettermiddag på T-banen. Vent, Gatas parametre, vet du hva jeg synes er koran? Yep. Det hender jeg har med dere gjester. Jeg vet jeg har sett dere med Martin. Jeg tror jeg skulle drekke noen prester hvis dere la meg få rocke noen fester. Jeg skulle legge de feiteste rima. Vær sånn, jeg la meg få prima. Sånn har det seg, ja, du kan se Gud live i kjølig klima. Mellom bakker og bærekup på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekup på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekup på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi rocke med jave. Mellom bakker og bærekup på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi drekke og rave, her kan vi
vi rocke med jave. Og så høyt har Gud elsket verden at han ga sin sønn menebårne for å rocke de menestående og pent å se på for alenemorene. Vi dyrker bare kontakt med de høyere makte ved å la Jesus legge inn på fire fjerdedelstakter. Han går i klærne til en maler, umoderne sandaler. Men det nok av folk som blir gjerne betalt, som gjerne betaler en stjerne sandaler. Jeg gir det flere bøker, men hvordan skal bøkene leses? Det spiller ikke noen rolle nå, for ordet er rett ifra Jesus. Så mye de blir rikere mens de fattige blir snakke fattere. Vi snakker med om Gordon, selv om det ingen som fatter. Var det kvikerne selger noe inn i helvete, sånn billedlig talt. Men spør meg, så jeg neppa de som ville betalt for skivlene. Nei, Gud bedre, Gud bedre, men det alle vet. Jeg bedre enn alle rocker i meg guddommelig kvalitet. Jeg har gitt meg selv Guds benådet talent. Det derfor jeg passer jævlig bra med gatas parlament. Men la bakke det bare på havet. Jeg kan begynne på å slå. Kom igjen da! Mellom bakken og bergen på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi trekke og rave, her kan vi rocke med jabe. Mellom bakken og bergen på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi trekke og rave, her kan vi rocke med jabe. Mellom bakken og bergen på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi trekke og rave, her kan vi rocke med jabe. Mellom bakken og bergen på havet, her kan vi jobbe og slave, her kan vi trekke og rave, her kan vi rocke med jabe. Dette jo virkelig flott. Det fantastisk. Vi utrolig glad for å være her i dag. Vi Gatas parlament, og vi reiser rundt land og strand over det ganske land som her. Og vi har laget en veldig spesiell oppfinnelse som vi måler hvert jævla sted vi Vi snakker selvfølgelig om vår kubikk decibel-måler. Ja. Dette måleren, og Slak vil forklare videre hvordan den fungerer. Yes, overalt hvor vi har vært i Norge så har vi målt hvor høylytte publikum målt mot størrelsen på lokale antall publikummere og tidligere rapgrupper som dro opp stemningen. Sammen utgjør lederbyen i Gatas parlaments offisielle hver mest mulig høylytt publikum tour 2004, 2003, 2002 og 2001. 243 kubikkdesibel i annen. Oi, oi, oi. Og det... Jeg beklager om at jeg skuffe dere, men det ikke i Oslo. Det som han karen her sier, liksom. Det i Trondheim. Ai, ai, ai. Jeg vet ikke hva dere syns om det. Altså... Men... Trondheim var jo en jævla fin by. Ja, det en jævla fin by, så vi skal ikke rakke ned på det. Nei. Men i dagens, akkurat i dag, så det en veldig spesiell situasjon i og med at det også har vi fått tall på 793.852 folk som sitter og hører på dette på radioen akkurat nå. Så vi har også satt ut tilsvarende apparater som dette i 20 tilfeldige hjem. Så det viktig at også dere som hjemme blir med og lager lyd i Gatsparlaments offisielle Hvem lager mest lyd? Tour! Vent nå litt. Dere skal få deres sjanse. Dere må holde støynivået i 30 sekunder for at det skal være gjeldende. Og dere kan begynne snart på 5, 4, 3, 2, 1, 0! Kom igjen da! Kom igjen da! Lang tid det! Kom igjen da! Vi klare? Der! Oi, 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 nei, jeg virkelig spent. Tusen hjertelig takk. Kan jeg bare gjøre kalkulasjonene? Oi, oi, oi.
Det et vidunder at maskinen fortsatt lever. Fantastisk. Totalt med Rockefeller og de 798.000 tidligere nevnte lytterne vi oppe i 873 kilo desibel. Altså ikke mindre enn tre ganger bedre enn den tidligere ledelsen. Dette utrolig fantastisk. Fantastiske greier, folkens. Ja. Penge alle livet! Penge alle livet, folkens! Penge alle livet! Henda i været! Henda i været! Dette et ran! Hva det for noe slappe folk? Det jo et ran. Under et ran så det opp med henda, så vi ikke ser noe tull. Opp med henda! Opp med henda! Opp med henda! Ellers blir det robbing, gutta! Og det blir robbing! Kan du starte her, eller? Hold den der nå! Opp med henda! Ja! Ja! Og det går sånn her! Yo! Dette ikke seriøst! Du kan bli tjukk i huet og være arbeidsløs! Så sleng henda i været, vi vil ha penger og stash! Vi egentlig mot penger, men vi trenger noe cash! Yo! Vær ærlig, jeg fra gata. Bransjefolk har masse fling som de befratas. Satans folk som tette med penger stikker ned de av statsmennene. Han har bedt om det lenge. Går don, for den gang don, mens han dvergen tom. Later som han ikke har noe spjong, men vi vet om. Tusener av fluser i huset til Tommy Dott. Blus til å buse i kruse og rovekokker. Nei, vi må ta med våpen, men hva faen du drivende? Vi tar med tre tons trailer, bletter alle skivene. Men noen vi ikke engang skivene til abstrakt. Nå vi har med gammel venn, men faen gammel venn, det vond å bane. Ubunne gjester, press oss inn på fest og stjøla. Væsker til Jørgen og kvest og gjesta. Så blir det stressa, vi skal fylle og løsta. Vips, ikke noe testa, du hypp på testa? Yes, ja, fuck rap, der rappemusikk av rappere. Nappa billetten til Barcelona ut av hendene på noen tapere. Snakka med klina, klæra til Killer Mike på vei til scene. Har ikke tørt å bruke den, det var ikke greit å forene. Keåka, aoka, teåka, aoka, esåka. Vi åka til lappa, da oppe kos med takka vokka. Åhoi, varsko her, for du skiller meg for stil. Og nå blir vi karskot her. Jeg har de facto racket, jakk eller to pluss sko, bukser og sko fra han. Apollotask, tror at du noe som du har deg selv å takke. Du fra Oslo sør, nørd, sjekk kartet. Dette ikke seriøst, du kan bli tjukk i huet og være arbeidsløs. Så sleng henne i været, vi vil ha penger og stash. Vi egentlig mot penger, men vi trenger noe cash. Dette ikke seriøst, du kan bli tjukk i huet og være arbeidsløs. Så sleng henne i været, vi vil ha penger og stash. Vi egentlig mot penger, men vi trenger noe cash. Vi thirsty, yo, og har ikke dritt å drive. Vi snatcher dirty, yo, for det blir strikt som sier vi blir. Lett rive med, river det mikst av livet. Det er rumpen, kjører, flykker, bare uten noe å glide med. Robba, polpa, der vis penger i briller. Stoppe, snoppe, gisle, jeg trenger noe filer. Og cash til å kjøpe all dritten jeg trenger. Så jeg denger gjengen til Oral-B, trikker penger lenger. Vi stikker ikke fra sikker uten penger til fingre på. Da penger pungen til påbakt, er det sånn alene siste stål. Poste fingeren til fingeren i posten, hvis han ikke skal bli kalt. Eller for eksempel, teller spennende til det der hot, eller? I det der det blar har stått en sak om gatas det mange år siden. Dette et ran, og nå skal vi ha forsiden. Dette ikke ny og lea, samtidig mye og lea. Men vil du se en igjen, eller være mera? Hva skjer da? Ja, ja, DJ, nå, få penger i det, nå. Nå sover posten din, få oss tilbake kjapt, nå. Cast motherfucker ligger fucka i trappen. Han ikke waste up og sprit, men det herkele som har lokka. Fellback kjappa og brakka parappa. Vi tar penger til tre på alt og tappa. Så jeg vil tenke at du ikke klarer å stå. Sa du ræva, vi ønsker at du dreva. Og vi må dra. Ser jeg mitt mellom dem. Tilbake dit du kommer fra. Har jeg tilbake til festen din pappa. Vi tok spellemannsprisen fra han spiller jazzfisen. Når vi har gullplat og selger alt til den beste prisen. Det blir fritt vild. Det blir kamp på klovner. Og du holder kjeft. Det blir bank på Frogner. Så dette ikke seriøst. Du kan bli tjukk i huet og være arbeidsløs. Så sleng henne i vei. Vi vil ha penger og stash. Vi egentlig mot penger, men vi trenger noen cash. Dette ikke seriøst. Du kan bli tjukk i huet og være arbeidsløs. Så slem henne i været. Vi vil ha penger og stash. Vi egentlig mot penger, men vi trenger noen cash. Bom, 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 bara. Bom, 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 bom. Bum bum bum, ba-da-dum, ba-dum, bum bum.
Gatas parlament! Ingen over, ingen ved siden. Hvordan formen av Oslo? Det all right? Det ok? Føler dere at ting har vært helt all right i kveld? Sikker? Klokka straks ett. Begynner å bli tid.